Nei, men hei sann, du. Velkommen tilbake til Mathias spiller Star Wars. Eller Lego Star Wars The Complete Saga. Ok, da begynner vi. Eller fortsetter videre her. Så da setter jeg på klokka. Og da starter vi. Her kan det være litt forvirrende. Men både for meg og for dere som ser på, for det er mye som skjer, så men dette her er en av de banene jeg hater. For det er ganske vanskelig å forstå, å se, å finne sånne der. Ja, kom her da. Ja, kom her. Ja, kom her da. Der er den. Det er ganske vanskelig å få tak i sånne lilla bombegreier. Så der fikk vi tatt ned en. Poenget her er at vi skal få ned alle sånne skip med alle de lilla greiene. Det er i hvert fall det som er poenget nå. For å finne, for å få ødelagt de lilla greiene, så skal vi ødelegge sånne lilla skip, sånn som det der. Og å få tak i de er ikke en en enkel sak. Må jeg endre meg. Og der er det nå. Yes! Den bruker vi opp på det. Hvorfor setter de den oppå der? De vet at jeg ikke kan få tak i den. Ok, der er han neste. Og, kom igjen. Yes! Der fikk vi den. Ok, to nede, en til. Og der er det. Der ja. Ok, nå må det bare en sånn der. Det er lille greie til, og da var det så en. Der fikk vi en. Boom! Det var det siste, tror jeg. Så bare faller den ut av horisonten. Ok, da var det en til. Da kom jeg. Det var litt ulet av meg. Ok. Hæ? Glitch? Nei! Ok, kom her! Kom her! Come at me, bro! Come at me! Måtte bare klø meg litt, for jeg klødde så veldig akkurat nå. Der borte er det en. Klarer vi å ta den da? Men come on. Der er den. Der ja. Jeg holder meg bare til en om gangen, jeg. Ikke prøv det. Sånn. Og si at dette er siste nå. Og så dør jeg akkurat der, ja. Det var en fin måte å avslutte hele greia på. Nå prøver jeg å komme. Ja, der ja. Det var i 10 minutter til. Men uansett skal jeg prøve å få gjort meg ferdig med denne oppgaven, denne banen, i dag.
fire! Fire everything! Everything is on fire. Ja. Det vil være mye eksplosjoner på det som ser på. Så jeg håper dere liker eksplosjoner. Ah. Ikke sånne eksplosjoner. Sånne eksplosjoner kan vi godt slippe. Jeg skal ikke ta de der helt ennå. Grunnen er at jeg vil først bli ferdig med de. De tre som er der. Oh. De to som er der. Hei! Ikke gjør det der. Ah. Det her er så frustrating, ass. Og så gjør jeg dette på YouTube, og god damn. Slik. Ok. Så. Fire! Sånn. Ja, det er så jeg begynte å si, jeg snakket om i forrige episode. Så har jo jeg laget sånn, faen. Unnskyld, jeg kunne forholdt jeg vannet der. Men, ja, jeg har en tendens til å banne, hvis noen blir, ja. Åh, jeg elsker grafikken i denne banen her, ja. Helt sykt bra. Så ja. Jeg har laget sånn forsøkssett, eller sånn. Og så har jeg laget en helt ny spilleliste til begge de forsøksseriene, som heter Mathias driter seg ut. Hvor dere kan se gjennom alle forsøkene som jeg har gjort, både på DuckTales og... Og Castle of Illusion. Jeg kommer til å prøve meg på de igjen senere, men det blir når jeg har fått tak i meg den gamepaden som jeg skulle ha tak i. Og når jeg har fått tak i den gamepaden, så er det... DuckTales Remastered... Altså DuckTales Remastered og Castle of Illusion, noen av de første spillene jeg skal. Jeg spiller med dem, og også Teenage Mutant Ninja Turtles Here's in the Half Shell, som jeg snakket mye om. Og også et annet spill som jeg snakket mye om, som er et Lego-spill, nemlig Lego Marvel. Å, kom igjen da, kom deg ut. Ok. Hater det her. Vi har en rakett. Litt etter oss, altså. Det er ikke bra. Ok, nå må vi borte. Hey, ikke skjut meg! De bare kolliderer inni oss, og så irriterer de oss. Dette er en såkalt drittbane, vil jeg si. Ok. Der ja. Ikke fuck opp nå. Ikke fuck opp. Den fuck opp. Herregud, hvor irriterende det er at den fuck opp.
Dette er også en veldig sånn drittbane. Jeg tenker på at Lando Calrissian og han der andre uten ikke hadde det så vanskelig når de gjorde det. Liksom. Og så er det jo. Nei! Nei. Der ja, endelig. Åh. Men det kan være vanskelig, altså. Om du vil, så kan det være vanskelig. Nå er vi på den siste delen av greia. Sjekk hvor mye tid vi har igjen. Vi har... Oi! Ja, men siden vi er på siste delen av, av denne banen, så kan vi godt gjøre en liten sånn... Litt lite unntak nå, altså. Ah, kom igjen da. Meningen er at jeg skal ødelegge de greiene der. Oi, det var ikke meningen. Før de klarer å støte meg. Litt sånn. Der ja. Fy, jeg må gå for den taktikken der. Det er sånn jeg brukte nå. Er det noe gærent med akkurat den der? Opp neste. Åh, hvorfor... Hvorfor skjedde det der? Eller jeg holder... Hvorfor? Ah. Herregud, nå... Det er plutselig litt vanskelig, litt for vanskelig her. Ah. Ja, men... For faen! Ja, dette her var ikke noe særlig gøy. Der, ja. Ja. Jeg tror jeg har tatt alle da. Så da må jeg bare gå og hente noen sånne der lilla baller igjen. Som jeg har sagt, så er jeg forsølet. Det er ikke noe å gjøre med det. Ah! Ja, jeg halter det der, altså. Ah, come on. Ok, hva slags seriøy drikker jeg det da, noen ting? Ah, fuck it. Sånn. Der ja. Så må vi bare komme oss ut. Komme oss ut før det, før det hele eksploderer. Ja, men ikke noe disse rør her står i veien for.
Jeg får litt sånn homage til Indiana Jones, ja. Med den der rullende steinen og sånn, bare at nå har vi et helt sted som en hel romstasjon som eksploderer foran oss. Og jeg har... Ja, jeg vet det klokke, men vi må for... Oi! Det var ikke helt riktig med å gjøre. Åh! Au! Kom igjen! Oh, come on! Jeg har ikke lyst til å dø... Jeg har ikke lyst til å ikke klare dette på YouTube. Kom igjen! Jeg har dødd mange ganger. Og jeg har... Jeg fortjener jammen meg og klarer å komme igjennom dette her. Selv hvor rolig jeg er. Altså, jeg er vant til å spille dette her med kontroller, så det er... Jeg forstår det at jeg er litt dårligere enn jeg vanligvis er. For det... Men jeg er fortsatt i krise, liksom. Og der ødela vi dødstjernen for siste gang i denne serien. Det betyr selvfølgelig ikke at denne serien er ferdig. Helt. For vi har bare gjort ferdig den originale trilogien nå. Vi har fortsatt den der... den dårlige The Prequel-trilogien. Og så kommer vi snart The Sequel-trilogi. På ski. Det er episode 7. Med alle de spin-off-filmene også. Og på ski nå. Som... 2015-2016, det har vært rykte om at den kommer til å komme i 2016 i stedet, fordi at det blir litt mer rush. Jeg har mest lyst til det, hvis det blir litt for lite tid på den når det gjelder sånn. I 2015, så jeg er helt for at de skal gå for å lage det i 2016 også. Jeg er helt for. Så lenge vi får en god film, så bruker jeg meg, liksom. Åja, vi finisher storyen først, vi. Og den scenen, den husker jeg. Den er kul. Ja, det er Anakin. Så ser jeg alle har... Det er party! Party! Party, party! Party on Endor! Jeg tror vi må påkalle... Jeg tror vi må påkalle Toffe. Toffe, kan du komme med bandet ut, eller hur? Toffe! Det er festet, vet du! Må komme med bandet ut! Jeg har ikke tid nå, Mathias! Altså, jeg driver og lager Castlevania... ...hva videoer. Ja, men Toffe da! Du er jo... Mathias, dette må jeg snakke om! Ja, men Toffe! Ok, jeg tar hintet, vis meg fingeren og alt. Ja, så der tullet jeg bare litt. Men så ja, det var det. Vi er ikke helt ferdig med oss da. Det var skjønne, som jeg har sagt. Så derfor lar jeg ikke hele rulleteksten rulle. Men så ja, det var denne episoden. Og bli med meg gjerne i neste episode, hvor vi fortsetter videre på The Prequel Trilogy. Hvis... Ok, falsk alarm. Falsk alarm, gutter og jenter. Det var noe kikkenys. Men ja, da ses vi i neste episode av Mathias Bick. Lego Star Wars The Complete, sa. Hvor jeg fortsetter videre på The Prequel Trilogy. Jeg har jo gjort ferdig Chapter 1, for det var jo et kriterie for at man skulle få lov til å gjøre alle de andre banene, liksom. Så, ja.
Ha det bra!